Frode Berg is venturing into the mountains. He has a passion for borders, and today's goal is the three-point border between Slovakia, Poland and Ukraine. Gränsa har ju det har varit livet mitt. När jag var 17 år så visste jag inte vad jag skulle bli, men jag hade en far som jagade mig på befalsskolan. Nu ska du bli man sån. Havnade I Kirkenes på garnisonen Sør-Ranger, grensevakta, og det, der har jeg stort sett vært hele tiden, helt til 1990 begynte å jobbe for Norges grensekommissær, og fått vært med på den utviklingen fra 1990 frem til I dag har det vært utrolig spennende. Jeg føler det en målsetting ved milepæl når jeg får besøk et nytt treningspunkt, og for da får jeg også litt innblikk I de tre landene som tilknyttet det treningspunktet. Yeah, this is the most difficult terrain at our border. It's really difficult to get here, even by vehicle. And it takes quite a lot of time coming here on walking. And the border guards need to be really good physically prepared for this job. As for the border rivers, there is 5.2 kilometers at our border. Okay. Three rivers, Uch, Latorica and Tisa. And these rivers are mostly used for smuggling cigarettes. This is the reason why all these rivers are non-stop monitored by the camera chain. Okay. So Slovenian. This is a border pillar from Ukraine. Border mark number one. The border between Slovakia and Ukraine. Det kanskje mest imponerende når jeg kommer ut og ser forskjellige andre grensetjenester, det kapasiteten deres. Slovakisk grensevakt ligger ikke noe etter for andre grensetjenester. For sammenlignet den grensen mellom Slovakia og Ukraina, som ca. 97 kilometer lang, så vår egen norsk-russiske grense dobbelt så lang. Så har de dobbelt så mye utstyr som vi har på vår grense. Men det klart de har andre utfordringer på denne landegrensen I forhold til hva vi har. Mr. Berg learns a lot from his field trip with the Slovak border police. The border in the north is mountainous and patrolled by police and dogs. By the trafficked border in the southern lowland, video surveillance is the preferred method. The border to Ukraine is a Schengen border and needs special attention. Illegal crossings and false stamps are part of the problem, as well as smuggling. With funding from Norway grants, the Slovak border police is able to speed up its work. Hlavným problémom na hraničných prechodoch sú čakacie doby, čiže aj cieľom tohto projektu je zníženie čakacích dôb na hraničnom prechode. Ďalším cieľom tohto projektu je vybudovanie alebo modernizácia kamerového systému, kde v súčasnej dobe máme kamerový systém, ktorý je zastaralý, je nefunkčný, ale doba uchovania dát je minimálna a chceli by sme to rozšíriť na väčší počet dní, aby bolo možné prakticky realizovať sťažnosti alebo veci, ktoré sa dejú na hranici. Cross-border cooperation is stimulated by an annual forum, this time taking place in both Slovakia and Ukraine. Here Mr. Berg is sharing his experiences from the high north. Mellom Norge og Russland så fungerer det på grunn av at vi tidlig på 90-tallet hadde en del felles arrangement som knyttet oss nærmere hverandre, gjorde at vi stoler på hverandre, vi kjenner hverandre meget godt. Og vi mellom grensekommissariatene på begge sider så det ikke noe uavklart, det ikke noe mistenksomhet, det full åpenhet. Den største forskjellen vel
utfordringene de har på grenselinja. Selv om vår riksgrense dobbelt så lang som den mellom Slovakia og Ukraina, så har de dobbelt så mye mannskaper her og utstyr. Men det klart de har en del andre utfordringer. Spesielt med illegal trafikk og smugling. På norsk-russiske grenser kan vi ha gjennomsnitt 1 hvert tredje år. Her har de opp mot 200 på ett år. The role of the Baron's Secretariat in Kirkenes is also highlighted during the forum. It has been of great importance to the Baron's cooperation. And this extensive cooperation has helped to build trust, and it has helped to foster stability in the Arctic. It has also resulted in concrete cooperation in important areas such as environment and climate, transport, health and social well-being. Første året jeg jobbet for Norges grensekommissær, så var det på grensa mellom Norge og Sovjetunionen. Og det var jo en spesiell dag når vi var på Storskog grensepasseringssted og så at de firet det sovjetiske flagget en morgen. Og så kom det et nytt flagg opp, det russiske. For meg betyr grensesamarbeid fred. Et godt grensesamarbeid, trygghet på hverandre, at man er forutsigbar, så det skaper fred. Spesielt mot et land som Russland, som vi har grense mot, så er det jo viktig uansett av politiske situasjoner og hva det landet ellers gjør. Andre plasser, for oss er det jo viktig å være med på å opprettholde en god tone.